kanskje det som er aller vanskeligst som idrettsutøver, det er å kunne ta ut alt i hvert eneste renn hele året. Og du bare går mot deg selv, mot klokka. Alle heier deg frem, så du liksom du har ikke valg. Du bare går til det svartene for deg. Det er 4 år siden sist, og nå er Tarjei Bø tilbake igjen der han hører hjemme. Det blir mest sannsynlig mitt siste OL, og da er jeg ganske giret på det. Johannes Thingnes Bø vant verdenscupen sammenlagt for 3. år på rad. Prøv å strekke over så godt jeg kan til alt og alle. Som småbarnspappa og ekte mann og toppidrettsutøver. Og derfor er jeg også litt dårlig samvittighet for at jeg ikke får til 100% noen ting. Alle idrettsutøvere får litt motgang. Jeg har fått litt ekstra enn mange andre da. Vi er 2 brødre som gjør alt vi kan for å bli best i skiskyting. Jeg vet veldig godt rangen mellom oss i sporet. Så vet han veldig godt rangen mellom oss utenfor sporet. Jeg er fortsatt storebror. Altså, vi deler jo denne drømmen i lag. En og en halv måned etter sesongavslutningen i verdenscupen starter de tøffe forberedelsene mot en ny sesong. Til vinteren venter OL i Beijing, som blir Johannes og Tarjeis siste OL sammen. Vi har fått nye ski. Inngravert med gull. Det er sånne små ting som vi liker. Ekstra service. Fikk beskjed av fysio om å gå klassisk. Aldri godt tegn. Men skulle vi gå klassisk? Valgfritt? Ja, men da valgte jeg klassisk. Men det eneste du hører på i livet er jo fysioterapeuten. Ellers gjør du som regel som du vet. Er det alvor, så må man ta konsekvensene. Uten landslaget så tror jeg Johannes hadde vært en elendig skiskytter. Jeg hadde ikke fått drive med idrett i den perioden. Jeg hadde vært bredde. Jeg har masse å takke landslaget for. Tarjei, for at jeg begynte med dette her. Drite av og til. Tarjei mener at han solgte først leiligheten sin til meg. For under markedspris. Tarjei skulle spare penger ved å ikke bruke megler. Nei, det greia. Nei, du var snill. Jeg var snill. Ja, du var det. Ja, for jeg sa du får 100.000 mindre enn takst fordi jeg sparer 100.000 på megler. Ja, riktig, riktig. Og så solgte hun 1 år etterpå for 400.000 mer. Tar jeg mener at jeg skylder han 400.000. Ja, det er faktisk. Kjøp lavt. Jeg tok vare på han, jeg bygde han opp som ung. Og jeg var rik storebror. Og så tok det 2 år, og så tjente han mer enn meg. Brødreforholdet oss imellom, mellom meg og Tarjei, det er jo knallstert. Vi er 2 brødre som gjør alt vi kan for å bli best i skiskyting. Men vi gjør også alt vi kan for å ha et liv ved siden av. Tarjei og Johannes har vunnet det meste som kan vinnes. Tilsammen kan brødrene skilte med hele 61 seier i verdenscupen, 4 sammenlagtseire, 23 VM-gull og 2 OL-gull. Altså, vi deler jo denne drømmen i lag. Han er lagkamerat, men han er jo en bror også. Da. Det er jo veldig fint da. Trygt, bra å reise med broren din. Ja, der var det kjedeligere på tur uten han. Uten Tarjei så hadde jeg nok aldri satt det her i dag, sett inn i kamera. Og vært en skiskytterstjerne sånn sett. Jeg har sluppet å tenke alternativ. Det har bare prøve å bli best mulig i skiskyting. Vi har hatt så mange konkurranser. Vi er en av brødrepar i hele verden som har konkurrert mest mot hverandre. Oi, det er bom. Jeg tror jeg tar han på første. Ser du hva jeg har vokst opp med? Altså, gi meg utfordring. Jeg slår deg. Uansett. Ja, men du slår meg alt utenom skiskyting. Der vi for en hver pris når vi var yngre skulle slå hverandre,
så skal vi jo fortsatt prøve å gruse hverandre. Men likevel, når resultatlista er satt, så er vi på en måte veldig opptatt av å leite etter den andre. Da. Hvor høyt kom du på lista? Vi heier veldig på